klokka, dag og natt. Lena spiser frukost klokka 7:30. Klokka 7:30 om morgenen. Lena snakker i telefonen klokka 3:50. Klokka 3:50 om ettermiddagen. Lena sover klokka 1:45. Klokka 1:45 om natta. Hva gjør du? Når? Vi snakker om klokka nå. Hva gjør du klokka 4:30, Lena? Jeg spiser middag. Hva gjør du klokka 8:50 om kvelden, Danny? Jeg er på jobben. Jeg jobber hver kveld. Hva gjør du klokka 11:55 om formiddagen, Pedro? Jeg tenker at skolen slutter nå, og jeg skal gå hjem. Presis, eller for sent? Pedro, du kommer for sent i dag. Nei, klokka 8:30 nå. Jeg kommer for tidlig. Nei, feil. Klokka 8:50. Uff, klokka mi går for sent. Unnskyld. Jeg skal komme presis i morgen. Gry, hva betyr et døgn? En døgn betyr 24 timer. En dag pluss en natt er et døgn. Når er det morgen og formiddag i Norge? Morgen er fra klokka 6 til klokka 10 omtrent. Formiddagen er fra klokka 10 til klokka 2 omtrent. Ettermiddagen er fra klokka 2 til klokka 6 omtrent. Hva betyr om kveld og om natta? Om kvelden betyr fra klokka 6 til 12 cirka. Om natta betyr fra klokka 12 om kvelden til klokka 6 om morgenen. Gry, når på døgnet pleier nordmenn å spise? Folk i Norge spiser frokost om morgenen. Vi spiser lunsj om formiddagen. Vi pleier å spise middag om ettermiddagen. Og vi pleier å spise kveldsmat om kvelden. Det var ikke så vanskelig. Lina og Henrik venter på bussen. Når kommer bussen? Jeg vet ikke. Vi ser på bussrute. Skal vi se. Bussen gikk klokka 11. 11:00? Den var her for 10 minutter siden. Når kommer neste buss? 10:30. Bussen kommer om 10 minutter. Det passer bra. Vi venter bare i 10 minutter, og vi har god tid. Nei, jeg har dårlig tid. Jeg har en avtale 11:30. Jeg kommer kanskje for sent. Ikke stress nå. Slapp av. Har du alltid så dårlig tid? Neida. Men jeg kommer alltid presis til avtaler. Det er viktig i Norge, vet du. Husk. Om formiddagen. Om ettermiddagen. For sent. For tidlig. Presis. Unnskyld. En avtale.